Nå skal jeg vise deg hvordan du konverterer tekst på et bilde til en redigerbar tekst i OneNote. Denne forandringen fra bilde til redigerbar tekst, det kaller vi ofte for OCR, som står for Optical Character Recognition. Ofte så kan du ha fått inn et skjermutklipp inn i OneNote, og så ønsker du at du skal kunne redigere denne teksten, og det gjør du på følgende måte. Du går inn over bildet med muspilla, klikker på bildet slik at du får fram disse fnottene i hjørnet av bildet. Så høyreklikker du oppe på bildet innenfor fnottene, og så får du et valg som heter Kopier tekst fra bildet. Så trykker jeg på den. Da har vi lagt teksten på en utklippstavle, og nå gjenstår det for oss å lime dette inn. Jeg går her, og så tar jeg og trykker altså til høyre for bildet, og så tar jeg Ctrl V, eller så høyreklikker jeg, og så velger jeg lim inn. Og da limet jeg inn denne teksten, og la den seg ved siden. Jeg kan dra opp ved siden, bare for å vise at det er den samme teksten. Her. Og da ser vi noen av fordelene med omvendt undervisning. Hvis jeg markerer den, så kan jeg gjøre den fet, jeg kan gjøre den rød. Den er redigerbar tekst.